I kveld skal jeg synge I Resign av Susanne Sundfør, på grunn av at den har betydd veldig mye for meg og Pia. Pia den mest kjærlige, omsorgsfulle menneske jeg noensinne har møtt. Hun har motivert meg hele veien vi har vært sammen. Hun har inspirert meg. Hun er rett og slett ryggraden min, for å si det greit. Pia, for alt det du har gitt meg, jeg gleder meg til i kveld. Den til deg.